Markus, ny kamp, den tredje på en uke. Hvordan er det å spille så tette kamper her? Jo, man kjenner jo litt i benene, men det er jo likt for begge lag, og det er bare fint. Det er jo kamper vi ønsker å spille, og at de kommer tett, det er bare fint. Din egen del, du har spilt to kamper på Lerkendal i år, og begge av i første gangen regner med at du er sugen på full kamp her. Ja, vi får håpe at jeg klarer en full match igjen på Lerkendal. Jeg synes vi tar med oss i hvert fall to gode kamper. Sandefjord hjemme var veldig bra, så synes jeg vi gjør en veldig god prestasjon borte mot Haugesund. Det er liksom det siste lille å få hull på bilen som vi manglet. Ellers en godt gjennomført kamp, og vi håper at vi kan fortsette litt i samme sporene og i tillegg få en god del scoring. Hull på bilen, det har vi fått på Lerkendal de siste kampene. Jeg regner 28 mål på 9 kamper, 9 siste hjemmekampene, inkludert Europacup. Det er jo 3 mål i snitt, da skal vi holde hardt kanskje, men det er vel det lista vi legger for i morgen. Ja, så lista vår er jo å gå ut og spille angrepsvillig og underholdende fotball, og i hvert fall på hjemmebane. Og med de siffrene du sier her nå, så viser jo at vi har fått til mye av det, og nå blir det en tøff test mot et Lillestrøm-lag som er bra i dytten. Så vi gleder oss og håper at vi kan fortsette på det sporet vi er nå. Og bra i dytten, det kan vi si om en Gjermund Aasen og en Pål-André Helland. Sist vi møtte dem, vi skal ikke snakke for mye om det, men hvordan blir det å møte gamle kjente som sikkert kommer til å gire opp ekstra her? Jo, det blir jo trivelig det, og det var jo som vi hadde regnet med når vi så at både Gjermund og Pål har vært litt ut med skade og hadde litt småproblemer, men vi regner med at alle dem er rimelig klar til i morgen når vi møter seg på Lerkendal. Men vi håper jo at de skal få det tøft og at vi skal få nyte det, men det er alltid trivelig å møte gamle kjente.